får store smerter i brystet, som gir indikasjon for at dette er alvorlig. Når ting er alvorlig, så blir vi redde. Og det vil jo bare gjøre at vi kanskje puster enda, stresser enda mer, man puster fort, og får mer vondt i brystet, egentlig. Det er det som er dumt, da vi blir engste og redde, egentlig. Uvel og kvalme, helt naturlig, svimmel, følelse av kaldsvett, sånne ting, blir kvalm og sånne ting. Det er også ting som er helt standard i forbindelse med disse tingene, i brystsmerter.